Vedlikehold av motorsag. Rengjøring er en vesentlig del. Ta av kjede og sverd. Rengjør og se at ikke drev er skadet, eller at det er noen skader på innfestning. Luftfiltret er viktig at holdes rent til enhver tid. Det kan rengjøres hver gang du fyller bensin. Dette er en luftavkjølt motor. Den suger inn luft her og blåser det på motoren for kjøling. Det er viktig at dette er rent til enhver tid og fritt for sagflis og møkk. Da skal vi ha på kjede og sverd. Så monterer vi da på drevet. Setter på kjedestrammeren. Strammer kjede. Sjekker at det står på innsiden av skiven der. Så skal vi ha på kjedesvermdeksel. Dette er en sag med hurtig stramming. Det vil si at du har strammingen her, ikke med nøkkel. Skru den innatt, løsne litt, vri på den så du får kontakt med strammeren på sverdet. Slakk sånn at kjede henger underkant av sverdet. Stram så kjede legger seg opp til sverdet. Så strammer du kjededekselet. Stram til godt. Sjekk at bremsen er av. Dra kjede 2-3 ganger for at det skal legge seg riktig på drevet. Ta tak i kjede, og så løfter du kjede ut av sverdet da før saga løfter seg. Da skal tennene ned i sverdet nesten komme ut av sverdet. Da er kjede nok strammet. Hvis sagspona er mindre enn dette, så er det et tegn på at kjede bør slippes. På denne fila, som du får kjøpt her på felleskjøpet, så tar du filet rytter og kniven. En rund fil som tar kniven, og en flat fil som tar rytteren. Hold filen i begge hender. Følg pilanvisningen. Legg den ned i den tannen som er tegnet inn, og nå blir det da på venstre side. Legg den innatt, sånn at den kanten kommer i kant med sverdet. At de firkante anleggsflatene ligger an på sverdet, og dytt fra deg. Ta, gjør den 2 ganger. Sjekk om kniven er skarp. Er den skarp da, så skal alle knivene slipes med 2 drag. Skal du slipe andre siden, knivene på den siden, så følger du igjen anvisningen på sliperen. Da blir det på andre siden. Legg da kanten i kanten og sverdet. Følg pilens retning, og så fil da fra deg. Merk gjerne første kniv du filer med en tusj av en eller annen farge, slik at du ikke filer samme kniven flere ganger.